Nå gulrøtter i sesong, så da passer det perfekt å putte det i et brød. I tillegg så har jeg litt smør og sukker i det brødet her, sånn at det holder seg mykt. Det brødet 50% grovt, og det tar ca. 6 timer å lage fra start til slutt. Skrevet oppskrift finner du linka i beskrivelsen. Til denne oppskriften det kjekt å ha en kjøkkenmaskin, men hvis du ikke har det, så kan du se videoen jeg linker over her for mine tips på hvordan man kan håndelte deiger. Til slutt i denne videoen skal jeg gi noen tips på hvordan man kan oppbevare sånt brød for at det holder seg ferskt lengst mulig. Og med det så setter vi i gang med bakinga. I en bolle tar jeg 500 gram hvetemel, 500 gram sammalt hvetemel, 340 gram melk, 340 gram vann, 15 gram salt, 10 gram gjær, og til slutt 20 gram med sukker. Når alt det oppi, setter jeg i gang eltinga, og samtidig som maskinen elter, forbereder jeg de andre ingrediensene. Det 50 gram smør og 150 gram revne gulrøtter. Smøret deler jeg bare i biter eller terninger, mens gulrøttene skreller jeg og river. 150 gram revet gulrot ca. 1 stor eller 2 mellomstore gulrøtter. Deigen skal som vanlig elte en god stund. Avhengig av kjøkkenmaskin så tar det mellom 10 og 20 minutter. Og for å sjekke at den ferdig elta og har et sterkt glutennettverk, tar du glutentesten. Altså drar deigen ut for å se om du kan få den så tynn at du kan se lys gjennom. Når deigen ferdig elta, tar du smøret i bit for bit og lar kjøkkenmaskinen elte det inn. Så tar du gulrøttene i deigen og lar kjøkkenmaskinen jobbe de så vidt inn i deigen. Og det ikke noe vits i å elte for lenge med gulrøttene. Da risikerer du heller at deigen blir for løs eller slapp. Jeg liker å samle deigen til en ball, og gjerne legge den i en annen bolle som jeg sprayer eller smører med olje. Den skal dekkes til og la heve i ca. 3 timer. Og da ser den sånn her ut etterpå. Cirka dobbel størrelse. For å lage 2 like brød, veier jeg deigen og deler på 2. Hele deigen deler jeg da i 2 like deler. Og så former jeg hver del til en stor ball. Og det gir da utgangspunktet for å forme brødet etterpå. De 2 her skal få stå i ca. 20 minutter før jeg former brødet. Måten jeg gjør det på å snu deigene på benken, flate det litt ut, og så brette øvre tredjedel ned. Så snur jeg deigen og bretter ned en tredjedel igjen, før jeg bretter det i 2 og låser den skjøten. Så strammer jeg det gjerne litt langs benken. Den første her skal i en brødform, og den andre skal stå frittstående. Igjen her, snu deigen, flat den litt ut, brett over seg selv 1 gang, og 2 ganger, og så 3 ganger til slutt. Hvis du vil se noen andre måter å forme brød på, eller en mer detaljert forklaring av det her, så linker jeg til videoen min om det over. De 2 her skal få stå og heve 1 gang til, og denne gangen ca. 1 time eller 1,5 time til de har vokst seg store og fine. Her tar jeg litt rismel på for et rustikt utseende. Disse snitter jeg bare på skrå, et enkelt snitt.
Ovnen forvarmet til 250 grader med en langpanne med varmt vann nederst for å lage damp. Og ovnen skrur jeg ned til 200 grader når jeg setter inn brøda. Etter ca. halv steketid tar jeg ut vannet nederst. Det vannet der for å lage en tynnere og litt sprøere skorpe på brødet. Og det gir også en bedre farge på resultatet. Total steketid her var rundt 40 minutter, men det kan variere litt fra ovn til ovn. Og her var jeg uheldig. Brødet satte seg fast i brødforma, så jeg måtte rett og slett skjære det litt ut med en plastkniv. Og da ble det en del rester igjen i brødforma, så det går ikke bra hver gang for meg heller. Nå ser vi bunnen på det litt ødelagte brødet, men det andre så jo fint ut. Inni ser vi at det luftig og fint, og det spretter godt tilbake. I dag skulle jeg ha smurt brødforma mi, da hadde jeg sluppet det her. Det tydelig at non-stick-evnen til den forma litt dårligere enn jeg trodde, men inni ser det bra ut. Selv om et av brøda i dag ikke ble særlig Instagram-vennlig, så smaker de utrolig godt. Det eneste man trenger egentlig bare litt smør, men hva som helst funker jo på det her. Det her et brød med myk skorpe, og derfor det best å oppbevare det i en lufttett pose i romtemperatur, og da holder det fint et par dager. Hvis det tar mer enn 2 dager å spise opp brød, så vil jeg anbefale å fryse det ned i en lufttett plastpose. Og da pleier jeg å skjære opp brødet før jeg fryser ned, sånn at jeg kan ta opp de skivene jeg trenger. Til slutt må jeg adressere en ting jeg nevnte i forrige video. Og ikke glem å trykke på abonner. Jeg skal prøve å lage en video i måneden det året her, så det har du ikke lyst til å gå glipp av. Til alle dere 32 som abonnerte fra den videoen, så har jeg en beskjed til dere. We are deeply sorry. We're sorry. We're sorry. We're sorry. We're sorry. Husk å trykke på abonner-knappen under, så du får med deg neste video. Jeg lover at det ikke skal bli like lenge til neste gang, og at med tiden så kommer det en god forklaring på hvorfor jeg ikke har lastet opp noe av det siste halvåret.